Katrine, vær så snill. Hallo alle sammen. I dag så skal vi ha litt matematikk. Og, ja, bare kom inn, dere. Ok, jeg tenkte jeg skulle ta et opprop nå. Kameran. Kurre. Han skulker vel igjen. Lukas, du skulker? Ja. Mora sier han er sjuk. Ja, hvem bryr seg? Hvor i helvete er det som har en jævla stugg ringelig? Det er stille. Jeg tar deg telefonen der. Jeg tar deg telefonen der. Hvem som ringer deg? Eller? Ja, det er bra det. Det går sent da, du. Dere! Det blir prøve på neste vecka i naturfag. Hei, hei! Slutt nu med det der! Du går! Kan jeg få sette meg ned? Ja, jeg har noe jeg må si til deg. Ja. Du vet klassen? Ja. At jeg sa at det gikk så bra med deg? De gjør ikke det. Hva står du og lyger til meg? Nei, det er bare det at nå i det siste så har den blitt så rar. Åja. Ja. Ja. De hører ikke etter på meg, de kaster ting på meg, kaster bøker. De gidder ikke å høre, de prater i mobiltelefoner og så. Jeg tror ikke jeg klarer det lenger. Jeg føler at jeg blir mobba. Ja, jeg tenkte jeg skulle slutte, for dere hører aldri etter. Og jeg synes ikke det er noe artig med dere. Dere bråker, roter, kan ingenting. Du ser nå bare fra i går her, hvis jeg ser mulig. Alt er feil. Så, jeg tror ikke jeg klarer mer med dere. Så, kjem dere vel til å se meg mer. Åh, shit, hva er det vi har gjort? Jeg tror vi bør gå og kjøpe en blomster til henne. Ja.